Sendingen presenteres av Alarm fra Haugaland Kraft, bronsespesialisten Olausens Metall og publikumsfavoritten Mitsubishi Outlander fra Varden Bil. Har du hørt om tv-serien Nudes, så er planlagt klar på NRK i september. Det har vært mye snakk om den på forhånd. Nå skal det dreie seg om den, på grunn av at den har premiere her på filmfestivalen i dag. Hvor spent er du som skuespiller nå at den skal vises her for folk første gang? Ja, jeg er veldig spent. Aldri vært med på noe tv før, så det kribler veldig mye i magen. Men jeg må snakke med deg, så har regi her, Nudes, hva er storyen, hva er konseptet her? Altså, vi vet jo at tematikken Nudes, spredning av nakenbilder, er kjempeaktuell. Og vi ville komme litt bak overskriftene og fortelle tre historier på en litt mer nyansert måte. Og grunnen til at vi ønsker det er fordi at vi føler at det er viktig å fortelle hvem som står bak disse skjermene, disse menneskene på andre siden, som opplever sitt livs største mareritt når hele skolen har sett dem nakne. Tre prinsesser. Hvem var det som filmet? Jeg vet ikke, jeg lover. Ja, spredning av nakenbilder, altså et fenomen som dessverre er blitt mer og mer vanlig. Fra din skolehverdag i Kristiansand, er det noe du kjenner på i virkeligheten nå? Personlig så føler jeg det ikke selv, men jeg kjenner veldig mange bekjente som opplever dette her mange ganger. Så det er absolutt et veldig viktig tema å ta. Ungdomsdrama, skal vi kalle det, disse ni episoderne som kommer? Ja, det kan vi kalle det. En liten side note til det vi nettopp sa, så vet vi at en ny undersøkelse viser at 37% av jenter i Norge har følt seg presset til å sende nakenbilder det siste året, mellom 11 til 18 år da. Denne serien da, med helt urutinerte skuespillere og sånn, jeg tenker jo på Skam, jeg, umiddelbart, at en kan ha trekke assosiasjoner til den serien. Blir det feil, eller er det lite poeng i det? Nei, altså Skam har jo åpnet døren absolutt for å se ungdomsdrama og bli tatt på alvor. Men for utenom det så tror jeg ikke det er så mye sammenligning for øvrig. Her forteller vi korte historier på tre episoder hver for en karakter. Og så går vi videre til en ny karakter. Og så er vi også i et veldig, hva skal man si, spenningslandskap. Dette er spenningsserier med høy dramatikk, hvor vi jeg kommer tett på en persons sin opplevelse av en dramatisk situasjon. Lena, du er 18 år, men spiller 16 år gamle Sofia, og har altså ikke skuespillerbakgrunn. Hvordan har det da vært å være med på et så stort prosjekt? Det var veldig utfordrende, for jeg har egentlig bare spilt sånn teater på scenen og musikale, og der er det veldig sånn urealistisk spill. Så jeg har aldri liksom spilt realistisk før, så det var jo en stor utfordring, og måtte jo liksom for første gang gå ordentlig inn dybden inn i et manus, og på en måte skjønne karakteren min. Fikk veldig mye hjelp av Liv, som hjalp meg veldig mye. Men Sofia, som du spiller, da blir hun jo utsatt for at det verserer nakenbilder av henne der ute? Ja, det er jo det som skjer i serien. Klarer du å sette deg inn i hvor tøft det må være at mange der ute ser det, og du har ingen kontroll lenger? Ja, det er jo, altså jeg kan jo ikke på en måte skjønne situasjonen før jeg på en måte opplever det, som noe ikke jeg har gjort. Men absolutt, altså Liv har jo hjulpet meg til å sette inn følelser jeg har opplevd før, inn i den situasjonen, sånn at jeg kan på en måte klare å spille de følelsene da, som jeg gjør i serien. Hvordan er det å jobbe med skuespillere som egentlig ikke er skuespillere og ikke har den bakgrunnen der? Kjempespennende. Vi hadde en veldig stor castingprosess, og det skjer veldig mye i den castingprosessen. Og der handler det om å finne folk som kanskje har det naturlige elementet ved seg, og som tør å gå litt langt da, inn i følelser. Og å finne en god vennedynamikk. Jeg visste jo ikke på forhånd at alle som spiller i Sofia Bolkin er venner på ekte, da. Så det var veldig, veldig spennende, liksom tilfeldig at det skjedde. Men man merker det, tror jeg, en kjemi som skjer der. Og å jobbe med amatører er veldig, veldig gøy. Bare rett og slett givende. Ja. Klokka 7 i kveld, så ja. 20 kveld, ja. Så er det premiere da på, ja, vise en første episode her inne i salen nå, eller? Vi viser de tre første episodene.
Så den første karakteren Sofia, og så kommer det på NRK 22. september, og da viser vi det 3 søndager på rad. Hvor spente blir du på reaksjonene i salen i kveld? Åh, jeg gleder meg veldig til å se hva de syns. Ja. Mm. Dette har potensial til å bli like, til å bli like stort som Skam, eller? Ja, ingenting blir like stort som Skam, tror jeg, men vi får nå håpe at det blir diskutert og snakket om, og at vi skaper litt interesse. Det tror jeg er viktig. Det skal bli voldsomt spennende å se hva mottagelse denne serien får. Lykke til! Tusen takk! Tusen takk. Sendingen presenteres av Alarm fra Haugaland Kraft, bronsespesialisten Olausens Metall og publikumsfavoritten Mitsubishi Outlander fra Varden Bil.